jetzt hat er gerade ein Tor. You are now 2 years. Vi har så tar det, vi tar det. Takk inn da, eller? Ble du rørt? Ja, nå gikk så rørt. Ale, speech, speech. Tusen, tusen takk. Skikkelig tall i kveld. Hvor er det på side? Litt for kamera da. Ja. Få ikke deg ut. Ja, det er det. Det er lagt. Det er vindu. Vi skal få det ligge alt, det er ikke galt. Ja. Hvorfor gjør vi det egentlig? Det er litt. Nei, nei! Nei, nei!